President. Blå Kors Borgestadklinikken i Drammen har mistet anbudet med Helse Sør-Øst regionalt helseforetak. Blå Kors Klinikkens målgruppe er personer med alkohol- og eller medikamentavhengighet samt spilleavhengige og pårørende, i hovedsak eldre personer. Ifølge Helse Sør-Øst skal disse personene i stedet få hjelp andre steder innenfor Vestre Viken helseforetak. Kan statsråden konkret redegjøre for innholdet i dette alternative tilbudet? Statsråd Høie. Det ligger i helseregionen sitt sørge for ansvar å tilby befolkningen de spesialisthelsetjenestene innbyggerne har behov for. I dette tilfellet til helsetjenester innenfor tverrfaglig spesialisert behandling. Helse Sør-Øst har orientert meg om at anbudskonkurransen de nå har gjennomført er basert på en analyse av det samlede behandlingsbehovet for pasienter med rus- eller avhengighetsproblematikk i helseregionen. De oppgir at tilbudet for pårørende er godt etablert poliklinisk tilbud i hele regionen, og at sånt tilbud også er vektlagt i anbudet. I grunnlagsdokumentet for alle de fem delytelsene som Helse Sør-Øst la ut på anbud, fremgikk det at pårørende skulle involveres i pasientens behandling, og at pårørende skulle ivaretas, og barn som pårørende, og pasient og søsken. Det skulle også gis pasient- og pårørendeopplæringen og pårørende informasjon. Helse Sør-Øst opplyser videre at pårørende som trenger helsehjelp i spesialisthelsetjenesten på grunn av sin livssituasjon, og vil kunne henvises til psykisk helsevern eller tverrfaglig spesialisert rusbehandling. Pårørende som har et eget rusproblem vil kunne henvises til tverrfaglig spesialisert rusbehandling og få en selvstendig pasientstatus i et sånt program. Helse Sør-Øst viser videre til at det er egne ruspoliklinikker i Vestre Viken som er organisert som en del av de distriktspsykiatriske sentrene. Personer i Buskerud som har behov for behandling som pårørende til personer med rusproblem kan også henvises til det lokale DPS-et i Vestre Viken. Helse Sør-Øst anbefaler ikke at pasienter med spilleproblematikk innlegges i døgnbehandling dersom de ikke samtidig har avhengighet knyttet til bruk av rusmidler. Helseregionen viser videre at det finnes egne veletablerte behandlingsmetoder for spillavhengige, og som er tilgjengelig over hele landet knyttet til DPS-ene eller ruspoliklinikkene. Personer i Buskerud som søker behandling i spesialisthelsetjenesten for problemer knyttet til spillavhengighet, kan henvises til det lokale DPS-et i Vestre Viken for vurdering. Det kan være aktuelt med behandling ved ruspoliklinikken ved dette DPS-et, men det kan også være aktuelt å få behandling ved andre poliklinikker i denne delen av regionen. President, noen poliklinikker og enkelte privatpraktiserende psykologer i Helse Sør-Øst har spesialisert seg på spillavhengige og er oppført på egen ressursliste. Ruspoliklinikken i Drammen DPS, blant annet, står på denne listen. President, utgangspunktet er jo at det er store ventelister. Det er altså for liten kapasitet i dag i forhold til å dekke det som er behovet. Og når statsråden refererer til behovsanalyser, så er vel rimelig erfaring at behovet for å bistå alkoholikere, det er ikke noe behov som går ned, det er et behov som må dekkes i større grad enn i dag. Resultatet av det som her har skjedd er at både det har blitt en reduksjon i antall døgnplasser, og det har blitt en reduksjon i poliklinisk kapasitet. Statsråden refererer eksempelvis nå til egne ruspoliklinikker. Det som er framlagt for meg er at den poliklinikiske kapasiteten blir redusert med 3500 fra 8600 til om lag 5000. Er det da å dekke opp tilbudet på en ny måte innenfor Vestre Viken, president? Statsråd Høie. President, først til den generelle situasjonen når det gjelder rusbehandling. Det er et av de områdene der man har hatt en kraftig reduksjon i ventetid, og antallet som får hjelp går opp. Og det er veldig gledelig, for det er en del av regjeringens politikk, og det betyr at rusavhengige er den pasientgruppen som har kortest ventetid i helsetjenesten i dag, og det er en veldig fin og riktig utvikling. Så er det også sånn at jeg er veldig opptatt av at vi også ser på det reelle innholdet i tilbudet som gis. Tidligere så har en for eksempel telt antall avrusningsplasser og antall døgnplasser. Regjeringens politikk er at det ikke skal være noe opphold mellom avrusning og behandling. Rett og slett fordi at vår erfaring er at mange rusavhengige først kommer inn til et avrusningstilbud,
så sendes de hjem igjen, og så skal de inn i et behandlingstilbud etterpå, og da er ofte rusavhengigheten kommet tilbake, og en har ødelagt en ny mulighet, og derfor må dette henge sammen, og det er også en del av anbud. Mitt spørsmål det var hvordan en kan dekke opp tilbud som har falt bort innenfor Vesterviken, og det har fått et dårlig svar på. Senterpartiet er enig i det at utredning og behandling bør følges at, og når du da er motivert for utredning og behandling, så bør du få tilbudet raskest mulig. I dag er en ventetid på 33 dager, det er over en måned, president, og det er en stor svakhet. Og i den situasjonen så må vi jo øke kapasiteten, ikke redusere den. Altså det har blitt færre plasser til medisinsk avrusning. Det er også bekreftet av fagdirektør Jan Frick i Helse Sør-Øst at det er et faktum. Det er færre korttidsplasser, og det i det hele tatt er en situasjon hvor at tilbudet blir svakere. Og da er mitt siste spørsmål, president. Er det her i tråd med regjeringserklæringen at den altså legger opp til at det skal bli færre plasser når behovet er så stort at det fortsatt er over en måneds ventetid for både utredning og avrusning? Statsråd Høie. President, ventetiden har gått ned, og de skal fortsette å gå ned. Det er veldig gledelig. Så er det også sånn at jeg skal prøve meg igjen. Tidligere så ville det vært sånn at hvis en telte antall plasser, så ville en ha telt antall avrusningsplasser og antall døgnplasser. Da hadde den selvfølgelig kommet opp til en høyere sum enn det som en gjør nå, når avrusning er en del av døgnbehandlingen, som vi også opplever, og det er gledelig at representanten sier seg enig i. Da blir nødvendigvis det som før ble telt som to plasser, nå telt som en plass. Og det gir et bedre tilbud til pasienten, fordi pasienten slipper å få et opphold. For det første slipper pasienten først å vente på avrusning, så i neste omgang vente på behandling, og pasienten vil også slippe å få et opphold mellom avrusning og behandling. Og i de nye pakkeforløpene innenfor rusbehandling, som skal innføres fra høsten av, så legges det nemlig opp til at den går direkte fra avrusning til behandling, og det ligger også til grunn i dette anbudet.